kommer til å bli masse bråk. Og fylkeskommunen nå får en ny anledning til å si hva de mener, så at vi har ikke hatt den enda. Men så det dette veldig komplisert. Og om andre kommunen har guts til å få det til, det får vi bare se. Spent. Karlsen? Ja, ta et eksempel fra, eller ta den samme prosessen fra Oslo, siden vi nå inne på dette med konseptkonkurranser. Da vi startet med 20-ovnen, så var det akkurat samme situasjon i Oslo. Ingenting ble gjennomført. Og i Oslo det også motkrefter mot alt. I Grimstad det mye greiere, for det ikke flere som imot enn at du kan gå hjem og banke deg på en kveld. Men i Oslo det for mange. Og da introduserte vi noe som alle synes var helt fryktelig. Vi introduserte folkeavstemning mellom de 8 konseptene vi hadde. Utstilte vi det ut i et svært lokale, så kunne folk gå inn, alle som kom inn fikk da en stemmeseddel, og så stemte de på det der. Stemte. Og folk stemte da massivt for Butenschøn, eller i hvert fall det konseptet, og de stemte ikke på det som juryen gikk for, og de stemte ikke på det som plan- og bygningsetaten gikk for, og de stemte ikke for det som byrådet gikk for. Men de stemte for det som bystyret gikk for bystyret til syvende og sist lot seg påvirke av at mer enn 50% av alle som stemte da på det konseptet. I tillegg til det så åpnet vi for internettavstemninger, slik at folk kunne sitte hjemme. De talte ikke like mye som de som hadde vært og sett på alle modellene, og så videre, og så videre. Det betød at i etterkant, og det var hele vitsen med folkeavstemningen, i etterkant så var alle protester illegitime. Du kan ikke protestere, vet du, når 50% har gått inn for dette forslaget i valget mellom 8 forskjellige forslag. Du kan ikke det. Hva er det egentlig? Da kunne du gått og stemt av din dust hvis du var imot dette. Så det er om å gjøre å skape også arenaer for å skape legitimitet for noe som såpass annerledes enn det som da var tilfellet i Oslo på det tidspunktet. Og så har vi ikke fått lov til å avholde flere sånne avstemninger, fordi plan- og bygningsetaten, arkitektene og juryen og alle tapte. Det var på en måte folket som vant. Og det er jo ikke bra. Så vi har ikke gjort flere sånne avstemninger. Men det åpnet på en måte ballet. Og hadde vi ikke fått åpnet ballet, så tror jeg på en måte at hele fjordbyutviklingen i Oslo hadde gått mye tregere. Men det at vi fikk åpnet ballet gjorde at det er mulig å gjennomføre resten også. Så du kan jo gjøre det samme her. Du må skape illegitimitet på å protestere. Vi vet jo at de prosessene er som regel bare noen suringer allikevel. De er som regel i mindretall, veldig mange av de, hvis flertallet har fått lov til å gi uttrykk for sin mening på en strukturert måte. Så det er virkemidlet, tror jeg. Så det risikerer du da ikke få det forslaget du likte, men sånn er det. Det er et spørsmål i salen et lite øyeblikk, men Anton, som du må svare på og være konkret, hvem er motkreftene i Grimstad? Hvor lang tid har det? Nei, men altså, dette er jo en konservativ by. Det er jo ingen, altså grunntonen i stor del av befolkningen er at i hvert fall byens sentrum vil vi ha som den er. I hvert fall hos de som engasjerer seg. Det er mange som forventer at hvis du bor tett i sentrum, da har du en spesiell tyngde i stemmen din. Og så synes jeg kanskje vi har en for liten åpenhet overfor konkurranse, altså på en måte at vi sier at ok, vi har ikke på forhånd bestemt oss hvem som bør gjøre dette, men at vi sier at vi tror faktisk at hvis vi klarer å få invitert 8-10 interessenter inn, så kommer det noe som garantert blir bra som kan velges. Men vi må også skjerpe oss som politikere. Altså, befolkningen sier jo at kommunestyret i Grimstad er for opptatt av å ta hensyn til særinteresser. Det er en ting. Men vi er jo også, som kommunestyret flertall, noen av de første til å bøye av hvis det kommer noen protester mot et prosjekt. Jeg synes vi er for veike til å stå for ting som vi egentlig mener er rett i utviklingen av byen. Så vi som skal være gjennomføringskraften er selv en motkraft ganske ofte. Da var det spørsmål på midterste bordet. Ja, da kommer det mikrofonen bak det.
Ja, hallo. Mitt navn Are Kristiansen. Jeg jobber for Favreo prosjektledelse I Kristiansand. Og vi driver blant annet å rigge en del gjennomføringsmodeller og etablere selskaper for å gjennomføre prosjekter. Og så var det så veldig tro på det som sagt her om å ha konkurranser hvor det ikke bare en arkitektkonkurranse, hvor på en måte det som fint vinner, men at det noen som også forplikter til å gjennomføre. At det ligger noe der, for da vet du at det økonomisk tenkt igjennom. Og det var bare et spørsmål til Bernstil Karlsen her, om når dere hadde sånn konkurranse på 20-halmen, I hvilken grad var pris en del av bildet da, når folk stemte på dette her? Var det satt en pris på forhånd, eller var det noe sånt? Det var ingen pris I det hele tatt, som folk hadde noe forhold til I det hele tatt på avstemningen. Nei, men prisen som ble betalt, ble den forhandlet I ettertid, eller var det... Ja, I praksis ble den sluttforhandlet I ettertid. Det som var realitetene var at vi ikke solgte til det konsortiet som bød den høyeste prisen for tomta, hverken brutto eller netto, altså brutto eller netto etter på en måte tilbakeføring. Vi solgte til en som hadde en lavere pris enn det. Det jo I henhold til EØS-regelverket ulovlig, fordi du skal enten ha en takst eller på en måte selge til høyeste pris. Og så etter at vi da hadde bestemt oss for å gå for Buttenslands alternativ, som ikke var det høyeste, så dro undertegnet og handdirektøren ned til Brussel og møtte ESA og sa at sånn har vi gjort det, og hvis det ulovlig, så kan du komme og hente oss og sette oss I fengsel. Og så meldte vi dette inn til ESA som et salg som gjort, og det ingen legger merke eller ingen bruker mye tid på, det at kravet om høyeste pris eller takst, det unntaksbestemmelsen. Hovedbestemmelsen at du ikke har lov til å selge og gi en subsidie. Men siden det veldig vanskelig å si at du selger uten å gi en subsidie, så har man sånn, fint, hvis du ikke da kan bevise at du ikke gir en subsidie, så det et automatisk bevis at du har solgt til høyeste pris eller til takst. Og vi sa, ja, Vi beviser at vi har ikke subsidiert noen, og hvis du kan bevise at vi har subsidiert noen, så vi villige til å gå I fengsel. Den saken behandlet da ESA I 3 år, og så kom de tilbake med en beslutning, og da var jo på en måte salget gjort av utbyggingen I gang. Og så sa de at etter å ha studert dette nye, så kom vi til at summen av de elementene de har lagt vekt på, medfører at dette var den høyeste pris allikevel. Okay. Who cares? Yes, takk. Takk skal du ha, og da det helt August. Det Knut Mørland, styrmedlem I Grimstad. Nyinflyttet til Grimstad, og glad for det, for her skjer det jo noe, kan det se ut til. Det som jeg spør litt om det at i Oslo så det ikke noe særlig særpreg på byen. Det som bare, vi snakker om masse kasser som er satt ned, og jeg har vært på de nye bygdsområdene også ute på, både på Kjurholmen og denne. Det passer ikke her I vår by I det hele tatt. Og da tenker jeg litt på det at noen steder det lettere å gjøre det, og at vi skal ha et særpreg I Grimstad. Og da tenker jeg litt på det at vi har andre ting å strime her for å få ting igjennom enn det dere har I Oslo, selv om du sier at det masse ting der inne også det måtte hensyn til. Men det slik at vi på en måte skal legge fram en plan som også gir en særpreg I Grimstad by? Ikke bare plassere de her kastene rundt forbi. Nå har vi folk fra Risør her som har Holmen, så vi gjerne vil bygge ut noen sånne feriedyller fra Kanarieøyene eller et eller annet, ikke sant? Og så har du de høye tårna inn i Babu som også har en særpreg. Om vi kan klare å få til noe I Grimstad her som gir en særpreg for byen for de kvalitetene vi har, med den fine utsikten som vi har rundt forbi. Vi skal ta vare på siktlinjer og slike ting, men særpreget på Grimstad ønsker vi også å ta vare på, I stedet for bare å plassere noe som da eiendomsspekulantene skal bli enige om. Interessant å høre på, men jeg ønsker at særpreget til Grimstad også skal bli tatt vare på I den prosessen som går videre. Hvordan ser du på det? Jeg har lyst til å kommentere det, fordi... Altså, det nye uttrykket for Grimstads særpreg enda ikke skapt. Det må man ta inn over seg. Altså, det finnes ingen resept eller på en måte en eller annen mal på hvordan
Grimstads særpreg vil bli uttrykt I det som skal bygges fremover nå. På sånn sett så det en veldig spennende prosess å være I, og det akkurat der vi trenger på en måte de mange ideene og de mange kreative miljøene inn. Fordi vi har en del prosjekter, altså Kirkebakken I Grimstad, for de som lokalkjente, et veldig spennende sted å se og gå og oppsøke etter den utbyggingen rundt 2007-2008, kanskje litt før, med leilighetsbygg, utvidelse av hotellet og en gammel trafokiosk. Altså det beste der åpenbart ombyggingen av en trafokiosk, som ble en stilig bolig, og som føyer seg inn I byen. Og så har man en utvidelse av hotellet som bryter med sørlandsstil, men som mange kanskje vil si føyer seg bedre inn I heia enn den oppskalerte versjonen av de klassiske sørlandshusene som ligger I leilighetskomplekset lenger oppe der. Og jeg tenker at dette må vi bare ha en åpenhet for hva som bra, og da trenger vi konkurransen. Og jeg tenker også at arkitektene på Sørlandet må skjerpe seg, som I alt for stor grad har veldig bestemte måter å tegne på, som de har bestemt seg for at det sånn det skal se ut I årene fremover. Vi trenger en åpenhet for dette, og det særpreget finnes ikke bakover I tid som arkitektoniske løsninger. Altså det finnes selvsagt elementer som gir denne byen identitet, som nok bør være med I det nye som formes. Men det noe av dette som det aller mest spennende ved denne utbyggingen, det visuelle uttrykket. Hva tenker du om det, Butenschøn, fra ditt ståsted? Det klart du kan få til en utbygging her ute som forholder seg til det særpreget som byen ønsker for denne byen. Det må jo være noe av det som legges inn I det premissdokumentet som ligger til grunn for en konseptkonkurranse. Det at man etterspør ulike måter å løse dette på som respekterer og bygger videre på den tradisjonen man har. Sannsynlig så ser man nå I Risør at de ikke har fått det til. De får ikke solgt leilighetene. Det antagelig et mislykket prosjekt. Det forholder seg på en lite kreativ måte til den egenarten som Risør by har. Men her det viktig å se forskjellen på byutvikling og eiendomsutvikling. Altså, de må ha eiendomsutviklere som gjør biter, men de må ha en ramme å gjøre det innenfor. Bernt Stille-Parsen opptrer som byutvikler, ikke eiendomsutvikler. Jeg tror en rekke av disse prosjektene I Oslo ville vært katastrofale dersom de hadde gjort sånn som på Fornebu, hvor de gikk rett på eiendomsutviklerne og solgte Fornebu bit for bit eiendomsutviklere uten å lage det der tjukke dokumentet som Stille-Parsen snakket om på 20-ånden, med premisser for hva dette skulle være, nemlig byutvikling. Forskjellen på byutvikling og eiendomsutvikling at eiendomsutviklerne forpliktet til å forholde seg innenfor børsens logikk. De skal ha igjen pengene sine på 5 år. De har ikke råd til, og nærmest ikke lov til, å tenke langsiktig. De kan bygge ut en bit, men byer lages ikke av isolerte biter. Byutviklerne kan tenke I 100-årsperspektiv. De kan lage parker, de kan lage avenyer, de kan lage havnefronter som ikke lønner seg isolert sett, men som I 100 år eller på 50 års sikt lønner seg. Derfor dette en politisk prosess. Man har et politisk grunnlagsdokument som enhver eiendomsutvikler må forholde seg innenfor. Og dette kan du klarlegge som forutsetning for en konseptvalgkonkurranse, for eksempel her på Forskolen. Før vi gir ord til salen igjen, Fullologi, hva tenker du om dette her? Det jo mange sørlandsbyer som har den samme utfordringen av å skape en sammenheng mellom den historiske, tradisjonelle småhusbebyggelsen og de nye områdene som nå skal utvikles. Ja, jeg synes igjen dette veldig komplisert, fordi vi har noen eksempler hvor man har prøvd seg på det. Blant annet Fiskebrygge I Kristiansand, som har en form for å prøve seg på sørlandsarkitektur. Vi har noe nede I Farsund også, som sånn en etterligning. Og det finnes eksempler her I Grimstad også fra 1980-tallet, når postmodernisme var mot det, så har man etterlignet sørlandsarkitektur, for godt og vondt. Så det finnes ikke dessverre et svar. Hadde jo vært så greit å ha sagt at alle husene her ute må ha takstein og takvinkler 30-40 grader, og det må være panel på veggene og så videre, og det gjør noen. Det en måte på en måte å styre dette her. De kommunene stiller disse kravene. Det skal være panel, det skal være tak, det skal være takstein, og så videre. Og det en måte å gjøre det på. Men det ikke ofte vellykket, dessverre.